Gratulerer. Prøvekjøringen i Mercedes. Tusen takk. Ja. Er du klar til det? Hvis jeg går ut til venstre der, så kommer du ut, men ikke der da inne, du må på andre siden av treet der. Oi, nå startet den. Hadde den stoppet? Ja, den stopper av seg selv. Det var veldig fin bil da. Jeg vet det. Veldig stilig. Veldig mye knapper. Hei, og velkomne som vinner av Mercedes CLA Shooting Blank-konkurranse. I dag så handler det om at vi skal jakte på unike, eksklusive og ikke minst urbane opplevelser. Mercedes-logoen kommer opp på GPS-en. Hvordan vil du spise der mens du har bilen på verste? Nå vi frem om 9 minutter, folkens. Vi har akkurat værgudene med oss i dag, men vi kommer frem. Vi sjekker om Bluetooth funker, da. Vi har koblet opp her. Yeah.